Jeg kom veldig fort. Jeg publiserte først, jeg laget til ferdig en Facebook-side, for jeg vet at det er sånn det fungerer, det er der folk bor, på godt og vondt, men det er på en måte en publiseringskanal. Så jeg laget en Facebook-side, og den hadde ikke publisert enda, men plutselig hadde noen oppdaget den. Så jeg så at plutselig folk begynte å legge seg til. Ikke sånn kjempemange, men sånn 10-12 stykker plutselig. Sånn, oi, så jeg bare, ok. Og så hadde jeg bestemt, da hadde jeg bestemt for hva tid jeg skulle poste den første bloggen da, som var noen dager. Og så, og da valgte jeg da å bare gå ut og bare poste Facebook-sida. Eller på publisere den. Og valgte også da etter noen dager å skrive hva syndrom datteren min har. For det, i utgangspunktet så var ikke det så veldig viktig for meg, fordi at jeg ønsket på en måte å snakke til å være i kontakt med alle foreldre, ikke bare i forhold til de syndromene. Men så fikk jeg noen spørsmål. Det var veldig mange som spurte. Jeg fikk litt sånn inbox og litt forskjellig sånn, hva syndrom har datteren din og sånn og sånn. For jeg skrev bare at det var sjelden syndrom. Og så valgte jeg å skrive det, og tok et helt vanlig selfie-bilde av meg og datteren min på en fjelltur som var for øvrig veldig, veldig fin. For meg føltes det som det eksploderte. Altså, det var utrolig voldsom respons. Og når jeg publiserte bloggen min da, et par dager etterpå, så den første bloggen, så hadde jeg snakket med andre som blogget om forskjellige tema. Ikke interiør og rosa blogging og sånn, men andre som litt sånn fag eller om livet da. At det å få 1000 lesere på en blogg, det er liksom, ja, det er bra. Altså, og de fleste må jobbe litt for det da. Når jeg da postet den bloggen min, og i løpet av noe, tror jeg vet, døgn eller vel det, så var det over 1500 som hadde lest den. Og jeg tenkte bare, oi, dette er noe som folk vil ha. Og så har det på en måte bare spredt seg. Nå er det over 35 000 som har vært inne og besøkt bloggen min. Eller Unik Mamma. Og spesielt en blogg som jeg skrev om til ære for så mange flotte assistenter som jobber i barnehage, skole, og som jeg virkelig følte fortjente det. Den er det over 28 000 som har lest. Jeg får nesten daglig tilbakemeldinger i inbox, på mail, henvendelser om takk for det du gjør. Jeg har et barn sånn og sånn. Jeg jobber i en skole sånn og sånn. Måten du skriver på, måten du formidler på, gjør meg veldig godt. Og jeg er så glad for at du gjør det. Du må fortsette, du må stå på. Jeg har også fått flere meldinger fra foreldre eller personer som ikke er i en sånn situasjon. Som ikke er i en situasjon med et funksjonshemmet barn. Som opplever at det er godt å lese. At det er nyttig, og at det gir deg godt også å lese. Så det er utrolig kjekt.